skitsekka! Oppstilling! I dag skal dere få møte generalen. Pass godt på generalen deres. Og gi den et jentenavn. For det er den eneste dåse dere kommer til å få stukke nesa i de nærmeste ukene. Det her er min snusboks. Det finnes mange snusbokser, men det her er min. Jeg skal være trofast mot snusboksen min, og aldri, aldri bytte den ut med porsjonssnus. Amen! Nå er det bare én uke igjen, og på en måte gruer jeg meg litt til å bli ferdig. Som Åge så fint sier det. Og følelsene, de sliter i meg. Hva vil framtida gi?